again. Det her da dagen etter, men I denne vloggen så skal jeg ta tatovering. To stykker, og jeg ble jo 18 for snart to måneder siden. Nei, jeg ble 18 for to måneder siden. Snart to måneder. Det er 9. mars I dag. Jeg ble 18 for to måneder siden, og helt siden jeg var 15-16 så har jeg hatt veldig lyst til å ta tatovering. Så det det jeg skal gjøre I denne vloggen. Så jeg håper dere liker den, og all info kommer I slutten av videoen om tatoveringssted og så videre. Så jeg så gira på at dere skal se. Enjoy! There's a distance between us. It's getting hard. Oh, they thought I was stuck there. To reach out. Haven't seen you in seasons. But all I hear is your voice. I know my limits. You can break me down, but. I'll stay till the finish line. And I've been counting minutes. Ja, da har jeg tatt tatueringene, og vi kan bare gå her. Eller, det mange folk. Ja. Og det gjorde faktisk ikke så vondt. Det var noe, det var liksom sånn, når man det var liksom sånn når de tok, eller når han tok, og du vet når du på en måte har noe nedi, og så drar bort. Det var det som var litt sånn, føltes litt sånn ut. Men ellers så gikk det veldig fint, og det var veldig deilig når jeg var ferdig. Det var sånn deilig sånn følelse, du vet, når du har sånn black peel-off-mask og så bare. Så nå så skal jeg til tanta mi, jeg skal kjøre Tora hjem, og så skal jeg til tanta mi. Før jeg legger på sånn gel eller akrylneiler eller et eller annet, så må jeg prøve ut det. Og så etter det så må jeg øve til matte, jeg måtte prøve. Ja, takk en tygg, slukta du dritt av hånden mine. Nå kom den. Jeg har vært I klosskamp. Nå det dagen etter, og jeg har tatt vipper I dag. Og ja, jeg tenkte I går så hos tanta mi, og så tok negler. Ja, de kjempefine.
Ja, hun er kjempeflink, og jeg har aldri hatt så her lange negler og ekte sånne gel-negler, tror jeg det er. Og det er helt fantastisk. Jeg synes det er så rart, for jeg er ikke vant til å ha lange negler, og det vet mange av dere. Men ja, og så dro jeg til farmor for å vise liksom neglene og... Ja, og så etter det så dro jeg til en venn, og så skulle vi jo på matte, men det ble film i stedet for. Så nå er jeg i hvert fall dagen etter, fordi jeg kom så sent hjem i går. Så fikk jeg ikke filmet noe, og så... Ja, men jeg tenkte at nå så kan jeg vise tatueringene. Fortelle litt hvordan det var, da. Her er den første. Jeg vet ikke hvor godt dere ser det, men det ser sånn her ut. Og det er en... Det er stjernetegnet mitt, som er steinbukken. Og please, ikke gidd å komme det der. Det er feil hele livet ditt med stjernetegnet ditt der, til ødelegger alt. Vet du hva? Jeg ble født steinbukken. Jeg kommer alltid til å bli steinbukken. Jeg er ikke noe annet, så det kan de bare drite i, fordi... For det første, jeg tror ikke på det. For det andre... Uansett om det er sant, jeg driter i det. Jeg har alltid vært en steinbok. Oppvokst som en steinbok, og da er jeg en steinbok. Så fuck this shit, ok? Yeah. Ja, den ser bare sånn her ut, og jeg tok den liksom sånn at man ser den sånn, så er den riktig, og ikke at hvis jeg viser den sånn, nå er den jo feil for dere, på en måte. Siden det er et tegn, så på en måte er det ikke så farlig hvordan den er, da, i forhold til andre, fordi folk lurer på hva det betyr, og det er ikke alle som vet at dette her er steinboken. Og det synes jeg var veldig kul, for jeg har ikke sett noen har hatt den her før, som har vært noe veldig populært. Men selvfølgelig så vet jeg at folk har tatueringen i puppen, som jeg også tok. Og grunnen til at jeg ville ha det der, var egentlig fordi at jeg alltid har hatt lyst til å ha noe på ribbeinet. Og jeg har tenkt på det i flere år. Så vi får se om jeg får vist det her uten å vise hele puppen, for jeg har ikke på meg BH. Så, sånn her, ser det da ut. Hvis du ser liksom på lang avstand, så... Er det liksom sånn du ser det liksom fra siden. Og sånn her ser det ut. Nå er det skjevhendt for dere, tror jeg. Jeg er litt usikker, men... Så i hvert fall kill them with kindness, og da ikke noe relasjon til Selena Gomez. Da ikke noe med Selena Gomez å gjøre, fordi teksten synes jeg er veldig bra. Og det er der jeg fant den da, via Selena Gomez sin sang, kill them with kindness. Men det som er greia, og det som betyr noe for meg, er det at den teksten der er den eneste teksten som jeg faktisk har... tenkt på lenge, og tenkt at det er mitt ordtak, fordi ikke sant, hvis jeg får hat på YouTube, hvis man får dritt, hvis man blir mobba, vær snill tilbake, ikke sant, fordi da oppnår de ingenting. Hvis du er snill mot de som skriver dritt til deg, jeg skriver å, tusen takk for at du bryr deg, eller bruker tiden på meg, de oppnår ingenting. De blir bare irriterte, eller flaue, eller ydmyka, og det er jo, da oppnår de ikke noe utenom å drite seg ut, liksom. Og det er jo det, det er jo ikke greit å skrive dritt. Det er liksom det. Og jeg prøver så godt jeg kan å holde det, da, å være snill mot de som er dritt mot meg. Det er jo ikke alltid like lett, men dere forstår hvertfall at det er en fin reminder. Og det går også med et hjerte ved siden av, fordi jeg følte at det er ikke, jeg har ikke sett noen som har hatt hjerte og tekst. I og med at det er veldig basic å ha en tekst der, eller bare et hjerte, så tenkte jeg, ta to i en sleng. Og ja, jeg er super fornøyd. Og hvis dere lurer på hvor jeg tok det, så tok jeg det i Tønsberg på Aliens Tattoo. Det ligger liksom ved Jernbanetorget og... Det ligger ved Jernbanetorget og Farmasredet bak på Farmasredet på en måte, så det blir sånn... Ja, vanskelig å forklare, men... Ja, det er bare å søke det opp på Facebook, så jeg kan linke Facebook-siden under der. Og det var... Det er sikkert veldig mange som lurer på noe om det gjorde vondt og sånt. Og jeg personlig synes ikke det gjorde så veldig vondt i beinet, selv om det er det stedet som jeg tror gjør mest vondt. Av de steder man kan ta tatuering. I hvert fall det han sa, han tok det. Det å kneskåle og sånn. Men han startet først med å liksom stikke en gang da, for å se om det gjorde veldig vondt på en måte. Gange en liten føflekk. Og jeg synes ikke det gjorde noe vondt egentlig. Det var jo selvfølgelig litt ubehagelig, men det var ikke vondt vondt at jeg gråt og skreik og liksom lå der og bare... Det var jo litt sånn... Laget litt sånn grimasser noen ganger, men det er jo liksom en... Nål som går opp og ned skjær i huden din, så er det ikke noe rart det. Men jeg synes faktisk den her svei mer da, enn den på ribbeinet, fordi jeg vet ikke, jeg kanskje hadde noe med at den... Det tok så lang tid på ribbeinet at det ble så ømt etterhvert. Den her svei litt mer, men det var ikke noe ille i det hele tatt. Jeg vet ikke om det er fordi jeg har høy smerteterskel eller hva det er, men... Jeg personlig synes ikke det var ille, og jeg personlig synes det er mer vondt å ta hull i... Her oppe i øra. Det er som er pain igjen, men det er jo helt forskjellig fra folk til folk. Jeg synes nå piercing i navlen var verre, og det tok ikke lang tid engang. Så jeg er veldig, veldig, veldig fornøyd, og jeg synes de ble sykt fine, og herregud, jeg skjønner ikke hvordan folk greier å ta tatueringer. Jeg synes det var helt fantastisk. Så ja, om dere vil ha tatuering, så anbefaler jeg å ta det på Aliens Tattoo, hvis du bor i Tønsberg. Og han som tok tatueringen min heter Jørgen, tror jeg. Nå så skal jeg faktisk ta også...
Jeg har en junkyard-pakke der som jeg skal filme, så jeg må sminke meg litt. Rett og slett, ikke fordi jeg må, men fordi jeg liker bleik i ansiktet. Så jeg får ta hånda mi. Skal jeg vel øve litt på tysk i dag og redigere denne vloggen og begynne på junkyard-vloggen. Men ja, hvis dere på en måte har noe mer spørsmål om tatueringer og sånt, så er det jo bare å legge det til under i kommentarfeltet, så skal jeg prøve å svare så godt jeg kan. Men det er vel det jeg har fått spørsmål om hittil, om det gjorde vondt. Og jo, det tok en halvtime cirka for å ta begge tatueringene. Så, og det kostet 2000 for to tatueringer. Så det synes jeg var helt greit. Det var veldig rimelig pris. Og det var ikke sponset, så jeg betalte selv det greier. Og hvis dere likte det, og om dere ikke likte tatueringene mine, så er det synd, men det er min kropp. Og det er jeg som bestemmer over den, dessverre, i forhold til dere da. Og jeg er super fornøyd, og jeg er så stolt. Jeg bare går rundt sånn her og bare... Så ja, veldig, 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 veldig stolt for at jeg gjorde det her. Tusen, tusen, tusen hjertelig takk for at du så på denne videoen. Gjerne inn en thumbs up hvis du likte den. Og ja, ha det bra!